Ja, god morgen alle sammen. Skal vi se, vi skal begynne på kapittel 3 i dag, om innkjøp. Men før det så skal jeg se litt på øvelsen, øvelse 2. Ja. For dere har jo fått rettet den og fått godkjent forhåpentligvis, kanskje noen som ikke har fått. Skal si litt om det også. Og hvis dere har kommentarer, så jeg tror jeg bare tar den litt om øvelsen og det først. Og så skal vi begynne å se på innkjøp og hvorfor det er så viktig. Og så skal vi se på noen detaljer i innkjøpsprosessen. Så i øvelse 2, da var det noen oppgaver. Da var det første oppgaven, da skulle vi beskrive tre hovedkomponenter til et forretningssystem. Ja, er det noen som har det på tunga? Etter hvert forretningssystem har tre hovedkomponenter. Ja. Det er ett, og så det er forretningslogikk, og så det er data, det tredje. Men ja. Jeg fikk ikke til å beskrive det, for jeg synes det var så lite fantom. Ja. Det er, vi er jo på det nivået også, da, at vi går ikke noe dypt inn i det der, men på slutten så vil vi skjønne, så tror jeg at du vil skjønne akkurat hva som menes da, fordi at da har vi vært gjennom og brukt det en del da, så da vil du se at vi har brukergrensesnitt. Og det er som regel en PC da, men det kan jo være noe annet også. PC bruker tastatur og skjerm inn og ut. Og så hadde vi, og så har vi logikk, forretningslogikk. Og til slutt har vi data. Ok. Så vi skal se på det i dag, og spesielt forretningslogikken for innkjøpsprosessen skal vi se i dag. Da har vi 6 steg i innkjøpsprosessen. Og det må datasystemet passe på at vi følger de stegene bortover da. Og det er forretningslogikken. Og det er et eller annet inne i programmet da, som passer på at du må gjøre det ene før du gjør det andre. Så du kan ikke betale en faktura hvis du ikke har mottatt varene for eksempel. Sånne ting passer systemet på. Så du gjør det her. Og så det her er data om varene dine og kundene og deg selv og alle data i systemet. Ok, bra. Og så var det var altså plattformen, det kjører på det her, skal vi se hva vi kalte den. Da beskriv hovedarkitekturen for IT-plattformer. Vi må jo kjøre et datasystem på noe. Og da er det tre typer, altså vi sier grovt sett der også, veldig grovt sett. Husker du den? Gjør ikke? Noen som husker dere? Nei, husker dere ikke? Det var masterdata, transaksjonsdata, så jeg husker det. Ja, masterdata, transaksjonsdata og organisasjonsdata, men det er type data da. Type data, så det var ikke akkurat det, det var riktig, men det var ikke akkurat det jeg var ute etter her da, for her er det jo tre komponenter som et hvert dataprogram består av da, som forretningssystem, sånn at de består av disse tre tingene, men for å kunne få utført det dataprogrammet, så må du ha et hjern da, holdt på å si, du må ha en PC eller et eller annet å kjøre det på, og det er bygd opp på ulike måter da. Og det er tre ulike måter som vi veldig grovt sett sier da. Hardware, software og server. Ja, hardware, men det her er software da, så det er riktig det. Men her, men det var du inne på det, her er software da. Så, where, og i dette tilfellet så ser vi på forretningssystemer. Systemer, men det neste punktet var egentlig hardware, som du sier. Hardware. Hjerne eller hardware.
vi må kjøre de programmene på et eller annet da. Og det tre typer. Ja. Så først det mainframe, som de kalte det i gamle dager, hadde bare en svær maskin, mainframe. Men i dag kunne vi kanskje, ja, vi sier en maskin da. Så du kan godt gå bort og kjøpe et ERP-system eller et forretningssystem fra Microsoft for eksempel, Microsoft Navision, og installere det på denne PC-en og kjøre det. Og da vil du få med brukergrensesnitt, skjermbilder og masse fint til det, og så vil du få med forretningslogikk og en database, og alt vil ligge på PC-en din. Sant? Så da har du en maskin, så det betyr at alle de her kjører på den maskinen der. Og det er jo greit hvis du er en person, men så det er ikke så ofte å gjøre det for forretningssystemer. Så det som er vanligst i dag da, for det er den andre som sa, som var client server. På norsk da, klient tjener. Da sier vi forenklet to maskiner. Og det vanligste da, det er to eller flere, eller noen få, for å være, for at det blir litt begrensende med bare to da, eller noen få. Og da har vi to maskiner da, i prinsippet, så da må vi si, ok, brukergrensesnittet kan gå på en maskin, så kan de andre to gå på en annen maskin, og det er veldig typisk. Men sånn som vi skal gjøre det nå, i det her kurset da, med SAP, så er det sånn at brukergrensesnittet går på PC-en vår, og så kjører SAP ned i Tyskland på en server. Så vi kjører en sånn client-server-modell, men vi har jo ikke bare en PC, hver av dere på hver sin PC da, å kjøre på. Så da kunne en tenke seg at den hadde for eksempel client-server, da kunne vi hadde på client, brukergrensesnittet der på client for eksempel, og så kunne vi hadde på serveren de der to. Og når en skal sette opp det her systemet sånn som vi skal gjøre, så må jeg ta oss og installere da en client på PC-en for at jeg skal koble meg på SAP i Tyskland, så må vi installere på PC-en, som det er gjort på labben nede og så videre, en klient, og det er når du starter det programmet på PC-en, så kobler den seg opp til tjeneren i Tyskland. Og det er jo litt styr, installere og alt, så det er ikke så mye bedre hvis du hadde en browser og så bare gått inn i browseren. Og så har du bare logget på systemet, omtrent seg på fronter, og du bryr deg ikke hvor systemet står her, eller noe som helst. Du bryr deg bare om tjenestene, så det er det siste da. SOA, Service Oriented Architecture. Mange maskiner. Du aner egentlig veldig lite om hvor de går hen, eller hva som foregår, for du bare kobler deg på nett og bruker tjenester. Så det er tjenesteorientert arkitektur, og da er alle de der inni der også selvfølgelig, men hvor de går hen og hvilke maskiner og sånn. Det kan være at dataene ligger på fire datamaskiner, eller fire databaseserverer, eller på 100, eller kan ligge i clouden. Du kan lage leie hos Google eller Microsoft, eller såkalt cloud computing, da, at du bare setter ut tjenestene dine på ulike maskiner. Så derfor er det tre der, og de kan mikses på alle mulige måter. Dette er veldig konstant, det har ikke endret seg på 30 år, 40 år. Det vil sikkert ikke endre seg heller, mens dette endrer seg hele tiden. Det kommer stadig nye måter å få skrudd sammen de her nettverkene og datamaskinene på. Så her kan være ganske store forskjeller, mens dette er veldig statisk. Og det er jo det vi forholder oss til som brukere, det er jo programvaren. Ok, så det er jo litt viktig å ha det i bakhodet da, de to deloppgavene der. Og så tok vi masse bilder og tenkte, ok, la meg spørre da, hvorfor tok vi alle de bildene av folk som satt foran en PC som kunnskapsarbeider? Det var ikke godt å vite kanskje hva jeg ville med det, men er det noen som har noen forslag til svar? Noen som svarte noe? Husker du? Hva sa jeg? Jeg sa at det var for å finne, for å huske at alle kunnskapsarbeidere hadde felles vektorer, som å da
datamaskin. Och de hade, så om de hade forskjellig program i förhåll till vad vi tyckte driver med. Ja, men det håller det, det är bra det. Så alla ser ut, och hvis du ser utifrån då så klarar du inte finna ut vad folk håller på med. De sitter och spelar dataspel eller gör något förnuftigt, eller så sätter utifrån för att finna ut vad som föregår på jobben till folk, oavsett vad de håller på med. Så måste vi gå in i systemen då. Här är speciellt förretningslogiken vi ser på i det här kurset då. Och så är det favorit min och Suboff då, som Susanne Suboff som studerade det här då, hur en dag på jobben ändrar sig för de flesta av oss, eller har ändrat sig. Och spurte jag vad menar hon så skiljer det med data från andra teknologier då, som en motor och eller en dampmaskin eller såna ting. För det är något speciellt med de IT-grejerna. Har du förslag? Akkurat. Så du har två ting i maskin, den sätter du igång till att göra något för dig. Och det är ju grejt, så en motor eller sätta i bilen och köra ett annat ställe, så blir du ju tagd från A till B. Men du blir ju inte registrerat någonstans då. Men en gång du gör något i en datamaskin så blir det registrerat. Och i vart fall i förrättningssystemen. Och du kan registrera absolut allt, och det är lätt att göra det, och alla gör det. Så i tillägg till att automatisera så registrerar du det du har gjort, så plötsligt så vet alla vad du har gjort, när du har gjort det, hur lång tid du har brukt på att göra det. Och hvis inte du har gjort och satt en robot att göra det, så vet du hur lång tid roboten har brukt på att göra det och hur nöjaktig han har varit och allt. Så du får en enorm mängd med information i det ögonblicket du tar i bruk IT, sant? Till oss att styra en process eller vad som helst. Och så är det ju med oss när vi brukar Facebook och allt där, så det är våldsam diskussion och sånt. Vem är det som äger alla de data om oss som kommer in? Stod senast igår jag visade att datatilsynet sa att Facebook vill aldrig ha blivit tillagt hvis det tillatt, hvis det hade kommit idag. Det är sån extrema mängder med sån personlig information som samlas in. Och då för att så karakterisera det här då, så brukte hon ett speciellt ord. Hon Suboff, så egentligen samma spörsmål, hon kallade det informate, för du både informerte och automatiserte. Så det var på 2-3, ska vi se. Okej, och så då var hon studerade huvudsakligen då, det var effekten på vad som sker på jobben då, hvis du tar i bruk en datamaskin till att göra något. För så gjorde du kanske på papper, men som du började att bruka datamaskiner så sker det något. Så husk nå det. Ja. Hvis du gjør noe og på jobben automatiserer noe, så får du masse informasjon, så sitter du og ser på den informasjonen, masse detaljinformasjon som du før ikke hadde om det som foregår. Hva gjør du da? Hvis du har lyst til å bli bedre da, for å si det. Ja, det har du jo. Akkurat, du skriver det ned, strukturerer det, det betyr gjerne, og når du har gjort det så ser du at de gjør sånn og sånn, og det går kanskje litt tregt her, og det skyldes kanskje fordi at du ser at noen har ikke gjort det de skulle litt lenger bort og så videre, så du oppdager ting. Men en gang du får informasjon så oppdager du ting, det er uvergelig. Hver bedrift hun gikk inn i, om det var en møll eller en bank eller hva det var hun gikk inn i og så på, så akkurat det samme som skjedde når hun fikk mer informasjon. Oi, så ser de jo hva som foregår, mange ser det samtidig. Och det medför ändring. Så du får en kontinuerlig ändring, en dynamisk ändring, och det föregår hela tiden, så det stoppar aldrig upp. För att när du har ändrat en gång och så får du ny information om det som skedde när du ändrade första gången. Och så fortsätter det. Så det är så en våldsam drivkraft i ändringsprocessen. Så det vill säga att du sätter igång med, om du tar i bruk IT till att göra något då, så sätter igång en sån dynamisk serie med ändringar. Som etter hvert vil føre til egentlig at hele arbeidet ditt endres. Det var ikke det du begynte med. Det er
endre seg totalt da. Og det er veldig vanskelig å forutsi hvordan det her er. Ok, det var vel siste, eller skal vi se hva det... Ja, det var det jeg... Så skulle vi gjøre en sånn, den siste oppgaven var at du skulle sette opp et sånn enkelt regnskap. Men det var utrolig likt det som vi hadde på forelesningen da. Eller jeg tok med oppgave 4. Eller var det noe om regnskapet? Husker dere at vi hadde to typer regnskap? Det er omtrent på det nivået vi er, resultatregnskap og balansregnskap. Sant? Og det ene er for en periode, altså resultatregnskapet, og det andre er for et øyeblikksbilde. Så vi kommer tilbake til det også nå i neste forelesning. Så der satte vi opp det der bare for å få litt feeling med det. Så de siste spørsmålene var oppgave 4 her. Hva er de forskjellige typene data? For her har vi forretningssystemer har vært sånn alltid, så vi har tre ting, brukergrensesnitt, så logikken, så data. Men det er tre typer data i alle de her systemene. Og det var det som vi nevnte i sted. Det var tre typer data. Og det var, noen som husker nå? Ja. Ja, akkurat. Og de skal vi bruke masse av, så de skal dere bli godt kjent med. Så det var bra. Ok, da er vi på neste. Det aller viktigste bedriftene gjør etter hvert er blitt innkjøp, så hvorfor er det blitt så viktig da? Eller først skal vi si det her så hjelper læreren. Ja, altså, hvis noen som ikke har fått godkjent av en eller annen grunn, så må vi sende inn på nytt igjen da, men nå er jo frontrommet lukket. Så du må sende det på e-post til hjelpelæreren. Men så tar de og laster det opp, for de har tilgang på fronter, og så får du tilbakemelding på fronter. Sånn, bare så det er klart. Jeg kan legge det ut på som en melding. Også. Men det med innkjøp, det var i hvert fall for meg var ganske overraskende. Jeg nevnte det jo en gang før også. Hva er det som er trenden i innkjøp? Eller hvorfor er innkjøp litt så viktig? Og da kan vi se på en trend, og det er at de fleste bedrifter, de spesialiserer seg. En bedrift spesialiserer seg på det den er veldig god til, og det er veldig bra, for da blir du kjempegod på det. Men det betyr jo at du kan ikke gjøre alt det andre, sant? Så da kjøper du inn alt det andre som du ikke er så god på. Så du setter ut mange ting, sant? Typisk fakturering eller innkreving av betaling eller del av produksjon eller sånne ting, sant? Så vi setter ut. Og det gjør at det som før var egentlig produksjonskostnader, det er nå blitt innkjøpskostnader. Så det du før produserte selv da, og gjorde selv internt, det kjøper du inn nå. Så det betyr at i de siste årene så er innkjøp utrolig viktig. Og la oss se litt på det da. La oss se på hvor stor andel av de totale kostnader til en bedrift som går til innkjøp. Så jeg tar noen eksempler her fra helt forskjellige sektorer, bare for å se at det er veldig likt overalt, uansett hva de holder på med. Så skal vi se, hadde vel, ja, figuren kan vi ta etterpå. Først er det her fra området her da, så Møreforskning har skrevet mange rapporter knyttet opp til å studere maritim sektor, altså skipsverftindustrien i Møre og Romsdal. Og her er det en innledning om det da, STX på andre siden av fjorden her. Og så står det, men her står det altså totale innkjøp, total purchases for 2009 og 2010 var 84% og 77% respektiv av det netto turnover. Så det utgjorde altså 84 og 77% av hele omsetningen innkjøp for skipsverftene. Så rundt 80% av kostnadene deres er av turnover, står det her, altså det er inkludert totale turnover til bedriften. Så det betyr at det er nesten alt de gjør det. Det er bare litt igjen på toppen. 84% i 2010, så resten 16%, det er det de holder på med selv inn på vestet. Resten kjøper de inn. Så jeg la en link til den rapporten nederst da, hvis noen har lyst til å lese litt om det. Forsvaret har gjort mye rundt. Dette er en gammel, men den har vært veldig mye referert, og det står det
om, det jo veldig grundig og bra da, fra Forsvarets forskningsinstitutt fra 1999 allerede. Og de analyserte da, Forsvaret kjøper jo en mye rart, så de analyserte da anskaffelsene da, i Forsvaret. Og de har også en analyse her da, så de har også studert McKinsey, som sier at i dag er det vanlig at 50-80% av de totale kostnadene kommer fra innkjøp og investeringer. Så forsyningsfunksjonen vil på denne måten stå for 50-80% av bedriftens verdiskapning. Så det du gjør på innkjøp betyr utrolig mye, for det er en så stor andel av det du gjør i bedriften. Og det de også funnet av, den økte innkjøpsbetydningen er også for offentlig sektor. For eksempel ligger 80% av Bergen kommunes verdiskapninger hos leverandørene. Så vi vet jo det med outsourcing og det med New Public Management, at i stedet for at fylket for eksempel skal eie fergen eller veivesenet, så kjøper de tjenester. Og det har ført til at innkjøp er det de sitter med hele dagen da. Så verdiskapningen flyttes ut, og innkjøp er nå en strategisk verktøy også for offentlige etater. Så offentlig innkjøp er svært. Og nå starter Høgskolen i Molde akkurat nå et nytt studium i offentlig innkjøp for de som jobber i det offentlige, for det er så utrolig viktig. Så det siste eksempelet er fra Statoil nå, som har vist at innenfor olje- og gasssektoren så er det blitt mye dyrere etter hvert, for feltene, de billige feltene har de bygd ut, og så de mer krevende feltene står igjen nå da, pluss at det er restproduksjon på gamle felt og så videre. Så det har blitt mye dyrere, men prisen har ikke steget så veldig mye, selv om det er gode tider i oljebransjen, så går profitten ned, og de står i fare med å tape penger, og så sier de at vi må spare, vi må bli mer effektive. Så Statoil for eksempel sier at de har et mål om å spare 20%, men så går vi inn og ser på kostnadene, som Frode Thorsvik holdt et foredrag nå på konferanse. Statoil så sa han at vi har et ønske om å spare 20% for i det hele tatt å ikke gå med underskudd, men så sier han så her er kostnadene til Statoil. Internal cost er her, så han lagde en graf hvor han brøyte nå da, og sa at vi har 200 milliarder i totale kostnadene i Statoil. Men bare rundt 10%, eller opp til 30 milliarder av de interne kostnader her. Hvis de skal spare 20%, det her er bare 10%, det kan vi ikke bare selv om de kutter ut absolutt alt Statoil gjør internt, så vil de likevel ikke kunne spare 20%. Så dette er supply chain management, så det er supply chain management, så han sier, det går ikke an, vi kan ikke spare alene det her, vi alle sammen her er nødde å spare. Alle, så vi er nødde å spare, og de er nødde å spare. Så de har startet et eget program nå for å få med alle leverandørene og alle til å kutte kostnader, bli mer smart, og de har gjort masse tiltak for å hjelpe leverandørene blant annet for å få det til. Men jeg ser det igjen her at dette var faktisk bare litt over 10% av Statoil sine kostnader er interne, resten kjøper de inn. Så hvis du klarer å spare bittelitt bare på innkjøp, så betyr det enormt mye, det går rett på bunnlinja. Ikke noe til å gå rett inn på resultatregnskapet. Så innkjøp, folkens, det er veldig viktig. Her var flere eksempler, men de går ikke inn i detaljer. Det kan vi se på senere. Ok, så nå skal vi gå inn på details, og da tror jeg ikke jeg skal bare bla igjennom her da, fordi at det blir bare masse prat, så nå skal vi heller ta og skrive litt på tavla dere på et ark som dere skal få. Så vi skal gå gjennom de, her er jo stegene i innkjøpsprosessen, sånn som vi ser det. Veldig de grunnleggende stegene i innkjøpsprosessen, som alle er enige om, som følger såkalt best practices. Så det finnes ikke et forretningssystem som ikke har det her. Men det kan jo være variasjoner av det selvfølgelig, men vi bare går gjennom de hovedpunktene. Og måten jeg skal gjøre det på da, først at jeg bare går gjennom de her stegene, og det står, jeg har jo forelesningsnotatene mine ligger ute også, men jeg bare går gjennom det på tavla litt rolig, og så etterpå så gjør vi et lite sånn rollespill hvor vi gjør et lite innkjøp med å sende de her papirene frem og tilbake. Nei, det var på det.
Okej. Okej, inköpsförrättningsprocessen, okej. Det kommer vi att se mye om, men vi tar for bedriften. Så måten boka gjør det på da, det tar bare til, ok, la oss ta en så enkel bedrift som mulig, en som lager et eller annet rullebrett, ja, og så bare ser vi, nå kommer de på jobb en morgen, og hva skal de gjøre for å få gjort et innkjøp? Det er utgangspunktet, og da bare for glemmer vi på sin teori og alt sånt, vi bare gjennomfører det. Og det liker jeg veldig godt, for da får jeg en litt fokus på detaljene og sånn, og vi vil etter hvert skjønne gangen i forretningsprosessen og hvorfor, hvordan data og logikk og der henger sammen. Så det første, vi må starte en forretningsprosess et eller annet gang sted, etter et eller annet sted. Og det kan være mange sted, men i dette tilfellet så har de sagt at det er noen som jobber i denne bedriften. Og det er en dag på jobben for, og så er det han... Hva de hette her da, i boka, det var på lagret var det vel en Tim var det en, men kan hette han lagersjefen da, det er kanskje greit, han heter David. En dag på jobben for lagersjef David. Si det her. David. Lagersjefen, innkjøpssjef. Og det var då Marta, Marta, nå skal vi se. De går igjen de samme navnene gjennom i alle kapitlene, altså derfor bruker de bare sånn, så vi blir kjent med dem etter hvert. Innkjøpssjef Marta, og så var det en lagerarbeider også, en Tim. Tim. Og den siste var altså en sånn regnskapsfører, Shana. Så alle de er involvert i å gjennomføre en forretningsprosess. Så da må det begynne på et eller annet vis, og da er det sånn at den som jobber på lagret, han David, her lagersjefen, han har oversikt over hvor mye som er på lager, så han ser at det er litt lite på lager av et eller annet produkt. Så hva gjør han da? Det er litt lite på lager, så det er jo han lager en innkjøpsrekvisisjon. Lag. Tegne det opp sånn som det i boka, eller så får vi plass til modellen også. Steg 1 er jo her, sånn steg 1, så bare gjør det akkurat likt i boka, så da er det han, her står det en person, og det er han David, og han gjør noe, og derfor er det tegnet jeg som pil, så det er en logikkmodell da, så det er en action her, og da er det altså, han tar og lager innkjøpsrekvisisjon. Sånn.
jo det, og da i boka så står det, det er jo fint, og det som også er veldig fint i boka da, for å markere at det skjer da, at det er det han gjør, så står det også, for at i all sånn modellering så må vi ha med data nå, hvilken data er det han lager her da, hva er det som er berørt av det her? Jo, da berører det dette dokumentet her, når vi bare ser på papir nå, dokumentet her nede som heter innkjøpsrekvisisjon. Og det er ikke noe tilfeldig dokument, det er veldig strukturert og ordentlig med mange verdier nedover der. Og hvis han sitter og gjør det da, så tar han frem permen sin som er her. Og her står det innkjøpsrekvisisjoner på forsiden, og sånn har han liggende da på pulten sin. Og så, på engelsk da, purchase requisition, så skal vi fylle ut en sånn her. Og da ser vi på det der, alle feltene som er der, og de er viktige hvert eneste felt. Så i boka så står det hvert eneste lille felt i alle dokumentene, de står i appendix bak i boka, forklart hva det er for noe. Og det står også i det kapitlet her da. Ok, og da tar vi en kjapp utfylling da, gjør det i lag her, skal vi se. Så nå sitter han David på jobben, og vi er han David nå da, så det er sånn det fungerer i det her kurset. Når vi går gjennom noe, så bare får vi en rolle, så må vi gjennomføre rollen. Så nå senere, nå gjør vi det på papir, og senere så sier jeg ok, nå gjør vi det i SAP, og da må vi liksom late, så vi er innkjøpssjef, og så gjøre, utfylle ut en purchase requisition og så videre. Så nå spiller vi han David, og så sitter vi her da, så skal vi fylle ut, og så ser vi på det skjemaet her da, og skal kjøpe inn noe. Hva vi skal kjøpe inn? Jeg hadde et forslag her, jeg skrev vel opp, som jeg hadde her en eller annen bag, eller hva det var jeg hadde. Her ja. Jeg kan skrive opp det, så vi har et produkt. Den bedriften her, den Super Skateboard Builder, den har jo noen produkter, det står i boka da, fire produkter, en av de er bag. Steg 1, kjøp, eller jeg lagde kanskje bare det produktet, og uansett kjøp inn en, eller to, kjøp inn to STK bag, kaller vi det, med eller artikkelnummer. Bare fan på et eller annet AX-nivå. Ok, så vi skal kjøpe inn det. Så da begynner vi å se, så må vi jo fylle ut da, tenker han, en sånn innkjøpsrekvisisjon. Han skal ha to stykker av det, for det er tom på lager. Og da ser vi øverst og høyre, der står det et sånn requisition number, sant? Hva er det for noe? Ja, så det er bare et sånn arkivnummer, så, og for at hvis alle vi nå fyller ut et sånt her, så må vi nummerere dem da, og nå bare kan skrive 1 eller 10 eller hva som helst der, så linja under så står det PO number, hva det kan være, PO purchase order, ja, number, men det vet vi jo ikke enda, for nå bare har vi en forespørsel vi om å få kjøpt inn noe, og så står det en liten skrift der, to be filled in by purchasing, så det skal ikke han David gjøre nå, det er innkjøpsavdelingen som gjør det, så det er bare satt av klar til at denne innkjøpsrekvisisjonen, når han blir behandlet, så får han et innkjøpsordernummer som tilsvarer den her da. Ok, request date på en der, det er i dag er det 20. da. 19. Da skriver vi 19. i 9. 14. her.
request the delivery date, hva vi skal si, nå trenger vi de baggene, så da det forespurt da, det er ikke en absolutt dato om du ønsker et leveringsdato. En uke for eksempel, 26.9.14, request the name, jeg skriver mitt navn, og dere skriver deres da, Bjørn skriver jeg, og da skriver dere deres navn, request the extension, altså det til telefonnummeret, internnummeret da, det er for det extension, det er bare den siste delen, hvis dere har internnummer, hvis det ikke, så bare skriv dere telefonnummeret deres. Delivery location, hvor vil vi ha det levert? Klasserommet, kan vi skrive. Eller finne på noe i bedriften. Varemottaket, eller en adresse. Ok, så da har vi sagt noe om dato, hvem det er som fyller ut der. Og så må vi skrive opp, og da står det material, og så er det sånn hashtag, og da ser jeg hva vi skulle bestille. Materialnummer, artikkelnummer, det er det der han hashtagene, hashtaggen, AX9-2. Så da må vi skrive opp det, AX9-2. Material description, hva det er? Forslag. Materialbeskrivelse, hva er det vi skal kjøpe inn? Bag, ja, så bare skriver vi bag, antall 2. Ok. Og så går vi, og så ser vi det står et nummer til venstre, for det er 1, 2, nå kommer vi på neste lenger ned, 3. Så, og grunnen til det er for at i teksten i boka så står det beskrevet i detalj i kapittel 3 da, hva vi kommentert hva det er betydningen av de her feltene og så videre da, så det må vi lese. Men her står det på 3 så står det for use by purchasing. Så det skal ikke David fylle ut nå da, det skal ikke jeg fylle ut nå, for det her er innkjøpsordre, dato, leverandør, og så videre, det bortover der, det skal han ta og fylle ut det, eller hun, på innkjøp senere. Så det hopper vi over, og da er det nederst, requisitioned by, ok, da skriver navn, eller name, står det på neste, Bjørn, skriver jeg, dere må skrive dere, så signerer dere, det er viktig, og så datoen i dag var 19. I 9.14. Og den siste linjen er innkjøpsordren, og den blir laget. Ok, greit. Så hva gjør vi med denne her da, som dere nå har fylt ut? Har dere fylt den ut? Hvis du jobber i bedriften og var han David, lag innkjøpsrekvisisjon, og hva gjør han med han? Send i posten, ja, til jo Martha, ja, som er innkjøpssjef Martha. Så neste her da, som gjør noe i innkjøpsprosessen, det er jo Martha. Og hun tar oss og gjør to ting. Hun lager en innkjøpsordre, lager og sender, lag og send innkjøpsordre. Så det er en del av forretningslogikken nå, det er her at hun gjør det. Og så bruker hun noe data også, og det står her tegnet i boka bare som et dokument, det er også det innkjøpsordren. Her har jeg skrevet innkjøpsordre. Og det er også masse felt nedover her da, og alle de er ikke tilfeldige de feltene, så de står i appendix igjen, men det er de vi fyller ut. Nå da, så han tar som regel en kopi av David av den her da, så han vet hva han har forespurt. Så legger han inn i permen sin igjen, så at han har en kopi, men vi legger han bare foran oss nå da, for nå skifter vi rolle. Nå er vi ferdig med å være han David, så nå blir vi jo Martha alle sammen. Så nå tar vi og er innkjøpssjef i stedet for lagersjef, og da går vi over på den her da. Innkjøpsordre. Og nå skal vi se, jeg skal dele ut det her. Jeg ser klokka er jo pausetid. Og så er det for de som holder på med, ser på HIMOLEX, det er ikke så givende å stå og se på at vi sitter og fyller ut de her skjemaene da. Så nå for neste time så bare fyller vi ut, går gjennom prosessen og fyller ut det her, så nå bare skrur jeg av denne HIMOLEX, så skrur jeg på slutten av forelesningen igjen da, når vi tar en oppsummering av
det vi har gjort. Men det är bara att fylla ut i schemat och sliderna ligger ju ute. Så skruvar den nu och så tar vi en paus och så fyller vi ut inköpsordern efter pausen.